I don't like my hair, you guys. Yeah. Hello, you guys, and welcome back. Hvis dere ikke har sett min forrige video, så må dere gjøre det. Da får dere svar på hvorfor jeg har sånn her hår. Rosa. Og hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. I dag så vet jeg ikke hva vi skal gjøre. Før vi finner på et eller annet, så må du ikke glemme å abonnere på kanalen min. Det kan du gjøre under her. Det er helt gratis å abonnere. Husk også å bli en del av VIP. Da er du en del av gjengen. Det eneste du trenger å gjøre er å trykke på bjella som popper opp ved siden av abonnerknappen. Så får du varsler hver gang jeg legger video. Det er desember, folkens, og det er snart jul. Det blir spennende. Og jeg har sminket meg i dag. Jeg har ikke sminket meg på sånn lenge, kanskje en uke, fordi jeg bare har liksom vært hjemme. Det er ikke en dritt å gjøre, og jeg skjeler dritten ut av meg. Pluss at jeg driver og jobber med et prosjekt som er ganske tungt, psykisk, egentlig. Jeg gruer meg og gleder meg. Håper dere synes det er greit og gøy og kult, det jeg skal gjøre. Jeg kan ikke si noe enda, selvfølgelig. Men veldig, veldig snart så kan jeg si noe. Dere kan jo gjette i kommentarfeltet. Hvis jeg sier noe mer nå, så forstår dere hva det er. Siden det da er desember, så tenkte jeg nå sånn, skal vi prøve å bli millionærer? Altså, jeg har fått disse her i gave. Det er en julekalender, så man skal jo egentlig bare åpne en luke hver dag. Jeg har ikke åpnet noen luker enda. Og jeg tenkte, altså, det gjør jo ingenting å åpne alle lukene på en gang. Eller er det sånn at jeg jinxer meg selv da? Nei, vi åpner alle. Det er 1 million på den, og 1 million på den, kanskje. Det er 4 kalendere i hele Norge, liksom, som har en premie på 1 million kroner. Så det kan faktisk hende, sånn en sjukt, liksom sånn liten sjanse, men det kan hende at begge disse kalenderene er 1 million kroner. Det er dritspennende. Skal vi begynne på en, da? Vi begynner på en, sånn at ikke vi jinxer det helt, liksom. Skrape. Ok, så det er sånn at inni her så kan man ha 3 like. Da har man vinnet, tror jeg. Eller så kan man ha liksom 12 julenisser, da er det 1 million, og så er det liksom mindre og mindre penger da. Så dette her var en bjelle, så da krysser vi av bjella. Julenisse! Det er millionpremien! Ok, nå må jeg bare ha 11 flere nisser. Julenisse igjen! Tenk om jeg fucking blir millionær nå, dere. Julenisse igjen! Julenisse! Julenisse! Kødder du med trynet mitt? Julenisse igjen, og det er den som er 1 million. Åh! Jeg gidder ikke å vinne 100 kroner, liksom. Hvis resten er nisser nå, så vinner jeg 1 million. For en jævla snømann. Jeg vant ikke en dritt! Da prøver vi igjen. Jævla reinstyr! Gidder ikke reinstyr? Jeg vil ha julenisse! Kom igjen nå, nissefar! Det var nissen! Stjernen er på 50k. Det kan jo bli greit det også, da. Jeg finner ikke luke nummer 10. Nisse! En ny nisse. Nå mangler jeg igjen bare 4 nisser. Og jeg har 5 luker igjen. Faen, helvete, jeg fikk en julekule! Nå mangler jeg bare 2 julekuler, og så får vi 10 000 kroner, dere. Fy fader, altså. Jeg var 2 unna nissen, og 1 unna kula. Jeg vant ikke en dritt. Åh! Jeg vurderer å gå og kjøpe flere sånne der lodd, fordi jeg ble helt avhengig av den spenningen. Jeg tenker at jeg skal lage meg noe mat før vi stikker en tur i butikken. Jeg har jo fortsatt bilen til mormor. Risgrøt, det er jo digg. En grøt senere, inn i magen min.
en ting jeg tenkte på at jeg kan gjøre nå, dere. Ok. Jeg er livredd for dette her, men dere har spurt meg om flere pranks. Og så har jo jeg tenkt sånn, ok, men hvordan i alle dager skal jeg liksom pranke folk når jeg bor alene? Jeg er liksom ikke med noen, og det blir liksom vanskelig å skulle pranke noen. Jeg har jo bilen til mormor, og da jeg skulle hente den, fordi mormor har ikke bruk for den akkurat nå, så sa blant annet mamma til meg at nå må du være forsiktig med bilen til mormor. Kjør forsiktig hver gang jeg sier sånn. Jeg skrev til hun i stad nemlig at jeg skulle på butikken og sånn. Og da skrev hun kjør forsiktig, det er glatt ute og la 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 la. Det sier hun liksom hver gang jeg skal ut og kjøre og hva som helst. Og hvorfor ikke bare pranke mamma med at jeg har krasja? Er det litt slemt? Det er det som skjer nå. Nå skal vi pranke mamma med at jeg har krasja bilen til mormor. La oss stikke ned i bilen, og så ringer vi mamma. Der står bilen! Jeg er livredd for å pranke mamma med det her, fordi jeg får skikkelig dårlig samvittighet. Og jeg har skikkelig dårlig samvittighet etter at jeg pranket hun sist med at Lucifer hadde stikket av. Jeg beklager mamma på forhånd. Ok, hva skal jeg si? Ok, jeg må finne ut av hva jeg skal si. Jeg sier, mamma, ikke bli sur på meg nå, fordi jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Så jeg kjørte av veien, liksom. Jeg står i en grøft nå, jeg skjønner ikke. Airbaggen og alt poppet fram. Skal jeg si det? Skal jeg overdrive skikkelig, eller skal jeg bare si at det er en bulk i bilen? Jeg kan ikke si at jeg har skadet meg, fordi da, det er ille liksom, det kan jeg ikke kødde med. Faen altså, jeg hater å pranke, det er så jævlig skummelt. Jeg tør ikke. Skal jeg si at jeg krasjet inn i en annen bil? Det kan jeg gjøre da. Hallo. Hei, mamma, vær sånn at du ikke blir sur på meg nå. Ok. Ja, lover du? Nei. Nei, men jeg skulle på butikken. Ja. Og så klarte jeg å kjøre inn i en annen bil, og nå vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Hvor er du hen da? Under den der tunnelen. Men altså, bilen til mormor er liksom helt bulka opp foran. Ikke så bra med dere i bilen da? Det er bare meg i bilen. Men ja, men nå har jeg stått her ganske lenge og ikke visst hva jeg skal gjøre, liksom. Men hvor er den personen i bilen foran da? Den sto parkert, så det er liksom ingen her akkurat nå. Ah, da må du nesten bare legge en lapp på ruta. Jeg har jo ikke noe lapp eller penn her. Men du har jo registreringsnummeret, så må du bare gå inn på veivesenet.no og søke opp registreringsnummeret. Ok. Og da finner du eieren, og så må du ringe eieren, og så må eieren komme, for da må dere skrive skademelding. Ja, men hva gjør jeg nå? Må jeg betale for alt det her nå? Ja. Og hvor mye koster det da? Nei, jeg vet ikke hvordan forsikring mormor har, jeg. Det er liksom helt ødelig, det er sånn svær bulk, liksom. Og lyset på bilen til mormor ble knust. Ja, pranker du meg da? Nei. Jo, for du hadde vært mye mer hysterisk hvis det hadde vært sant. Åh, jeg... Så du begynte å grine. Det var det jeg tenkte at jeg ikke skulle gjøre, fordi det var det jeg gjorde på Lucifer. Ja, og jeg dukket da, og det her må du slutte med, for den dagen det faktisk skjer noe med deg, så kommer jeg til å gi faen. Ikke pranke mormor. Nei, jeg skal ikke pranke mormor. Ja, men hvor er du? Jeg skal på butikken, så det kan jo hende at jeg krasjer på veien, liksom. Så du må kjøre forsiktig, for det er skikkelig glatt, bare sånn at du er klar over det. Men hvis jeg ringer deg en gang til nå og sier at jeg har krasjet, så har jeg krasjet på ordentlig, ok? Ja, da tar jeg den ikke. Joho! Mission fail! Det gikk ikke bra, jeg klarte ikke å pranke mamma. Hun har blitt pranket for mange ganger nå, altså. Men jeg tror egentlig at hun trodde litt på det i starten. Men jeg skulle nok vært litt mer hysterisk. I'm home! Altså, ok, den her er seriøst så sykt god. Sitronlemonade. Så kjøpte jeg jo selvfølgelig pizza. En fjolandmiddag. Bjørnebær. Pomfri. Selvfølgelig
favorittjulebrusen. Bringebær, det er jo deg. Jeg elsker jo bær. Egg. Fuglefrø. Jeg tenkte nå å prøve å lære meg en TikTok-dans. 34 pluss 35 til Ariana Grande her. Og altså, sånn helt seriøst, det tok litt tid før jeg faktisk skjønte hva den sangen der handler om. Og det nye albumet hennes, altså det er så grovt. Altså når man liksom vet hva hun synger om og hva hun mener når hun liksom sier sånn 35 pluss 34. Altså det betyr liksom 69, det er liksom en sexstilling, og hun driver og synger om å pule hele natta og sånn. You're playing it big time. You're feeding me lies. Everyone has been bugging me to sever the tie. Et tips, liksom dagens tips. Veldig ofte så får jeg spørsmål liksom sånn om liksom, hva skal man gjøre når liksom venner er fake eller venner ikke, la la la. Hvis du har noen dårlige venner i livet ditt som du føler at gir deg verre energi og liksom negativ energi mer enn de gir deg positiv energi, så kutt de ut. Det er bedre å ha en diamant enn å ha 10 gråsteiner. Skjønte du det? Og så håper jeg selvfølgelig at dere likte denne videoen her. Husk å bli en del av VIP-skåden min og abonnere på kanalen. Trykk også på bjella ved siden av for å da bli VIP. Lik denne videoen her hvis det var gøy. Hvis jeg kommenterer gjerne under også. Hvis jeg skal pranke noe mer, for nå har jeg seriøst på ekte. Nå har jeg brukt opp alle ideene jeg har. Kommenter videoideer, og så prates vi selvfølgelig veldig snart igjen i min neste video her på kanalen. Ha det!